Velkommen til Oscarsborg Festningsmuseum og 1905-rommet. Mitt navn Morten Svindal, og bak kamera har vi Gry Larsson. 1905-rommet viser jo egentlig litt av festningens store tid. Det var jo rundt 1905 at alt var moderne her. Og det er jo egentlig en paradoks at festningen opprinnelig var et senter for spissteknologi, altså det kontrollerbare minefeltet som vi skal snakke om nå. Verdens første torpedobatteri med undervannsutskyting stod ferdig i 1901. Men så, når da den ultimate testen kom for festningen, så var alt gammeldags og var nærmest et museum. Vi skal jo gå nærmere inn på dette minefeltet, da, som først ble konstruert av kaptein Koren så tidlig som 1875. Og Korens tegning, den har vi jo faktisk fortsatt. Den viser jo da Nordkaholmen og Sørkaholmen. Og så viser den minekablene som går ut fra havnefortet nord på Sørkaholmen. Det var der det opprinnelige minekontrollrommet lå. Og så går det ut til et minefelt som da ligger i det østre løpet, og et minefelt som ligger i det vestre løpet. Men det er klart at ettersom dette var i 1875, og da hadde man allerede begynt å bygge på sjøteen eller undervannsmølen. Og da ble jo denne delen av minefeltet unødvendig. Og det ser vi jo også på kartet her, hvor sjøteen eller undervannsmølen, den går da fra sydsiden her, så går den ned til en åpning her sånn, for mindre fartøy, så går den videre ned til Småskjær, og så fra Småskjær inn til Hurumlandet, og her er det også en åpning for mindre fartøy som er litt utvidet da på senere tid. Mens her på østsiden, så ligger da fortsatt dette minefeltet som skulle ligge her. Det ble lagt med en blanding av bunnminer og forankrede miner, altså bunnminer som står på bunnen, og forankrede som ble ankret opp og fløt litt lenger opp. Alle bunnminene var sikteminer, og sikteminer vil si at man måtte sikte på minene fra siktestasjoner her på Bergholmen og her oppe på Hallangen, kunne man finne ut hvor fartøyet var, og da kunne man elektrisk fra land fyre akkurat den mina som fartøyet var over. Mens kontaktminene, de var jo slik at hvis et fartøy kom borti mina eller flottøren, så ville den eksplodere. Men i et kontrollerbart minefelt som ble kontrollert fra land slik som her, så skrudde man rett og slett av strømmen når feltet ikke var operativt, og da ville det ikke skje noe selv om man skulle komme i kontakt med en kontaktmine. Så dette minefeltet her, det ble jo stort sett drevet fra her fra Bergholmen, hvor man hadde minelager og det hele, og det var altså her minedetaljen holdt til. Det var lagt ut i 1905. Så under spenningen i forbindelse med unionsoppgjøret, så lå altså minefeltet ute. Og det samme gjorde det mesteparten av nøytralitetsvernet under Første verdenskrig, 1914-18. Men i 1940 så lå det ikke ute. Det interessante er at flere trodde faktisk det hadde ligget ute eller lå ute. Altså, det gikk lokale historier i Drøbak om at minefeltet hadde ligget ute og blitt tatt opp et par uker før den tyske styrken kom. Den tyske etterretningstjenesten Abwehr, de trodde faktisk at minefeltet lå ute. Og enda merkeligere er jo egentlig den tyske tilnærmingen den 9. april 1940. Det viser jo så tydelig at de trodde nordmennene ikke kom til å fyre. Grunnen til at man har fått disse forskjellige opplysninger kan ha vært et mineøvelse som var i februar 1940, og da øvde man jo på både å legge miner og ta opp miner, og det kan da bli tolket av lokalbefolkningen som man tok dem opp, og av tyskere som og man la dem. Det er bare en antagelse. I alle fall så lå det ikke ute da i 1940. Det var, de skulle legges på en politisk avgjørelse, måtte regjeringen til å bestemme det, men det må jo også tilføyes til at det var vel da på kommanderende admirals anbefaling, og noen slik anbefaling kom aldri. Det man kanskje ikke var oppmerksom på, det var at det er klart et minefelt som ligger i åpen sjø, det er også et politisk signal, for det vil ha ganske stort fotavtrykk, man har fartøyer som seiler igjennom, man har markering av disse minene, men derimot et minefelt som det her, et kontrollerbart minefelt, det ser man ikke så mye til. Her kunne man seile over i fred og ro uten at det syns så mye. Derimot så tar det veldig lang tid å legge disse minene, fordi at de må legges på nøyaktige posisjoner. Så det vil ta kanskje 2 uker å legge et minefelt som det her, mens et vanlig minefelt i åpen sjø, det vil man kunne gjøre på kanskje et døgn. Men i alle fall, syvende og sist, så var det ikke lagt noe minefelt den 9. april 1940.
Nå kan det sies at dette lærte man jo av, da, for etter krigen, under den kalde krigen, så ble minefeltet lagt. Da lå det faktisk kontrollerbart minefelt ute her i Brøbaksundet helt til rundt 1990. Så alle som har seilt over her med danskebåten, de har faktisk seilt over et kontrollerbart minefelt. Ja, da vi i Kystartillerimuseet, som er adskilt her på Oscarsborg fra Festningsmuseet. Her inne så har vi en del av det opprinnelige utstyret fra de tidligere minefeltene, de kontrollerbare minefeltene. Og det som er spesielt her da, er jo denne Siemens-kassen som står der med en kikkert på. Og her sto den slik på hver av disse siktestasjonene da, på Hallangen og på Bergholmen. Her kunne da betjeningen på siktestasjonen sikte inn på det fartøyet som var i feltet, og dermed så sveivet de på sveiva på andre siden der, og da ville, når de gjorde det på begge stasjonene og fikk en kryssbeiling, så ville de i tennstasjonen, som det heter, eller minestasjonen, kunne finne ut hvilken mine det var rett over, og dermed så kunne de bruke avfyringskassa her, og så med en pinne ned i det aktuelle hullet for den mina, så slutta de kretsen, og minen ville eksplodere. Det nok ikke så mange som kjenner til dette anlegget her, som ligger rett ved siden av den store hvite kaserna, altså nykaserna, inn i fjellet. I fjellanlegget her sånn, så var det bygd en trebygning inne i fjellet, og dette var den såkalte tennstasjonen, eller minestasjonen, som ble opprettet etter at man først hadde en minestasjon i havnefortet, og så flyttet den inn i fjellet her. Så det var her dette bordet sto, med, hvor man kunne finne ut hvilke miner fartøy var over. Det var her man fikk inn informasjonen fra disse peilestasjonene. Og her var det full aktivitet i 1905, når minefeltet var lagt. Det var full aktivitet her under neutralitetsvernet 1914-18. Men i 1940 var jo ikke feltet lagt. I 1940 ble dette brukt som dekningsrom. Så her var det 60-70 mennesker som søkte tilflukt når bombeangrepene begynte ut på dagen 9. april 1940. Da var det bare en liten dør her, og den døra ble jo da slått inn av en bombe som falt rett foran nykasserna, og det gjorde at flere inni anlegget der faktisk datt over endene av den bombingen. Så heldigvis var bomben litt på siden av nykasserna, så litt av den store murbygningen tok antagelig av fra smellet, ellers hadde sannsynligvis flere blitt drept også her inne. Så etter krigen så ble minefeltet, kontrollerbare minefeltet her reetablert. Men da etablerte man ikke igjen den gamle minestasjonen eller tennstasjonen i fjellanlegget ved Nykaserna, men det ble etablert i den tyske kommandoplassen her borte på Koppås. Så det gikk noen år, og så flyttet man det til hit på Kaholmen, og nærmere bestemt midt i hovedbatteriet i det som kalles for Travers 6. Og her ble det da bygd en ny minestasjon som hadde mye mer moderne utstyr enn det de hadde hatt tidligere. Nå ble det jo da automatiske lyskastere og infrarødt, og man hadde radar til støtte og det hele. Det meste av utstyret til denne minestasjonen, det er bevart og finnes fortsatt i festningens ildledningsmuseum. Så vi så jo denne minestasjonen på Travers 6 i volden til hovedbatteriet. Når minefeltet ble lagt ned rundt 1990, så kunne man ikke beholde det der på grunn av at det var vanskelig på grunn av fuktighet på elektronikk og det hele. Så det ble tatt hit inn i ildledningsmuseet på Oscarsborg. Så her har vi beholdt faktisk dette systemet som sto inne i minestasjonen i Travers 6. En annen ting vi har beholdt, det er jo da også panelet, minefyringspanelet, slik det var på Rauøy. Og her har vi jo koblet det opp mot en mineavfyring som ble gjort. Og her kan man jo se effekten. Her på minepanelet så hadde man da rett og slett en pinne, og så kunne man trykke av på den måten her. Ja, da er vi ved Bergholmen. Bergholmen ligger rett syd for Håøya, og den ligger litt øst for selve Kaholmen med festningen.
Bergholmen var senteret for minedetaljen ved Oscarsborg festning. Og oppe mot toppen til Bergholmen her sånn, eller på denne siden, så var det en siktestasjon. Den siktestasjonen kunne da sammen med en siktestasjon på Hallangen krysspeile slik at man fikk nøyaktig posisjon til fartøyer som befant seg i minefeltet som da var syd for Kalmen. Her på sydsiden av Bergholmen så kan vi jo se at det var et eget lite samfunn her. Det var jo familier som bodde her, det var barn som bodde her. Her var det altså båthus med verksted og boliger som vi ser her, hvor vi ser den gamle underoffisersboligen. Den jo skikkelig oppdatert og brukes jo av Oslofjordens friluftsråd fortsatt. Her på på sydvestsiden av Bergholmen så har vi jo det gamle minelageret, kabellager og mineverksted. Og i 1932 så brant minelageret her sånn så dette ble bygd opp senere. Og det førte at de aller fleste minene til Oscarsborg festning ble ødelagt. Det var egentlig en tragedie for kystartilleriet, for da ble mange av de andre minefeltene i landet lagt ned for at man skulle kunne konsentrere seg om Oscarsborg og Bergensområdet. Det førte til at man kanskje mistet den muligheten man hadde, som det hadde i Første verdenskrig, med miner som egentlig et fattigmannsvåpen, for det et enkelt, billig våpen som kan gjøre store ødeleggelser mot en fiende som prøver å komme inn i fjorden. Og norsk topografi jo spesielt godt egnet for å legge slike kontrollerbare minefelt slik som det var her. Og mye av grunnen til at man hadde god beredskap under Første verdenskrig var jo nettopp at vi hadde alle disse minefeltene. Men andre verdenskrig så hadde vi altså bare to minefelt igjen, og det verste var jo at de to var jo heller ikke lagt.